Dette en podcast fra Liverpool Supporterklubb Norge. Yeah! 1977, 1978, 1981, 1984, 2005. Nå det bare timer igjen til Liverpool skal ut I sin andre Champions League-finale på to år, og forhåpentligvis skal Old Big Ears tilbake I troféskapet på Anfield. Lørdag kveld klokka 21 møtes Liverpool og Tottenham til en helengelsk finale I Madrid. Spurs kan vinne sin første Champions League. Liverpool jakter sin sjette seier I Europas gjeveste turnering. Velkommen til den 44. episoden av The Cop-Eyed-podcasten. Arve Vassbotn heter jeg, og I dag det Torbjørn Flatin og Tore Hansen som med for å snakke om finalen over alle finaler. Vi må jo nesten begynne med å finne litt ut hva slags sinnstilstand gjestene våre I, så hvordan står det til nå for finalen, Torbjørn? Nei, det vel litt sånn skrekkblandet fryd, føler jeg, altså på det ene siden, og det vel den sterkeste følelsen at vi har et veldig bra lag nå, som så godt som skadefri, som et bra trim. Det liksom ikke noe som tilsier at vi ikke skal være godt forberedt til finalen, og... Jeg enig I de som mener at Liverpool en snev favoritt, så det føles ganske godt egentlig, men samtidig så kjenner du på deg at falløyden stor. Mm. Det betyr mye. Nedturen kan bli stor, og når du da har tre uker å gå og vente på, så blir det også en sånn følelse at det kan bli langpining her. Det skal bli godt å komme I gang, for å si det sånn. Du da, Tore, du har jo planlagt en weekendtur til Madrid tilfelligvis akkurat denne helgen, du. Hvordan det med reisenervene dine? Nervene mine vel det jeg minst redd for, ja. Men det stemmer at jeg skal nedover til Madrid, så jeg ser frem til det nødvendigvis. Reiser nedover på fredag ettermiddag, som en kompis fra Farsund, og tar bil da, fra Alicante til Madrid tur. Og så det blir egentlig mer eller mindre bare den dagen, den lørdagen da, finaldagen I selve Madrid, så ja. Jeg husker I fjor I Kiev, det var utrolig mye prat I forkant om vanskelig å reise dit, vanskelig å overnatte, Ukraina, det liksom ikke sentral-Europa, masse frem og tilbake før han kom seg av året, men det ble en veldig bra tur, og jeg tror veldig mange tenker på Kiev som en av de store happenings som Liverpool-supporter, så merkelig den høres ut, for det var nesten tidenes fotballfest før avspark, og ja. Nå gikk det ikke som vi håpte, men skåsene heller ikke folk som henger lenge med hodet, og så det liksom fotballkampen en ting, happening og alt rundt det på en måte en annen ting, og så det jo selvfølgelig en pakke da. Så det også gjør jo at du spent på hva denne helga vil gi da. Mm. Jeg tror ikke, jeg er ikke negativ, jeg tror ikke det blir dårlig altså, men litt spesielt med to engelske lag da, selvfølgelig. Ja, fordi det jo noe som noen antyder at mangler litt Europacup-finale svung over, det med at to engelske lag I finalen. Føler dere at det mangler noen prestisje av den grunn, eller det tvert om for oss her hjemme I Norge, hvor det mange Tottenham-fans rundt oss også? Nei, jeg føler ikke det. Altså, hvis vi går opp og går ned der og vinner dette og sånn, så det, synes jeg ikke det tar vekk noe på dimensjonen overhovedet. Det to lag som kvalifisert til Champions League-finalen, og ser en litt på de lagene vi har møtt opp gjennom årene, så det jo variasjon der også på motstander, og jeg tenker ikke... ikke noe negativt på triumf på Wembley, forløpet en del mot Brygge og den type lag, altså det er den pokalen av alle pokaler på en måte I E-cup sammenheng, og det svung over den internasjonalt, og det laget som vinner på lørdag vil leve lenge. Det skapes ny historie, det skapes nye minner, det så utrolig mye rundt det, så overhovedet ikke. Hva med deg, Torbjørn? Akkurat der og da, når Tottenham ble motstander, så følte jeg vel kanskje at det var...
jeg ville heller hatt Ajax, men det har på en måte blitt borte, føler jeg. Altså, for hver dag nå som det bygger seg opp, så har jeg absolutt ingen følelse lenger av at dette er noe, en finale som liksom ikke har den samme svung over seg. Altså det, som jeg sa i sted, det betyr enormt mye, og på en måte så er liksom det henger nesten enda høyere på en måte når du har en sånn rival som du kjenner så godt. Du merker det på en måte enda litt mer på kroppen, føler jeg her. Så, nei, absolutt. Det blir en stor match og forhåpentligvis en stor kveld for oss. Og veien til finalen her er det jo lite å si på for noen av lagene. Altså for Liverpools del så har man også beseiret PSG på veien her, Bayern og Barcelona. Og så har du Tottenham som har møtt både Dortmund og Manchester City og Ajax blant annet på veien. De har vel gjort seg godt fortjent til finalen begge disse lagene? Ja, det er ikke tvil om. Det er jo noen klassiske kamper, og sånn har det vært i Champions League nå, føler jeg, par-tre år egentlig, med, hvor ikke minst Liverpool har bidratt. Det som ligger litt i bånd her, er at Liverpool har jo egentlig hatt en fantastisk sesong i ligaen, og vi står jo litt tomhendt igjen på en måte. Vi har hatt en fantastisk runde i Champions League, egentlig. Litt sånn tradisjonelt snublet vi litt grann i gruppespillet og kom oss over på siste hindre. Og så har vi hatt et par virkelig klassiske oppgjør siden. Og det ligger i bånd her, altså, at vi fortjener den pokalen, men vi er nødt til å gå ut og ta den. Slått ut tre seriemester vel på de tre siste rundene, altså tre lag som vant hjemlig liga denne sesongen. Ja, og PSG i gruppespillet da, så Ja, ikke sant? Nei, just nå, altså det er ingen kan si at vi har hatt noe lett vei til finalen her, så det gjelder å sette kronen på verket. Samtidig litt merkelig Champions League-sesong, fordi at i gruppespillet så svingte det så sinnssykt på prestasjonene og satan. Det var vel ingen andre enn Liverpool som gikk videre med tre tap, var det det? Jeg tror ikke det. Nei, det kan stemme det, altså tre bortetap. Det er ganske spesielt, egentlig. Men ja, det er det. Ja, for det er jo ganske store svingninger her, når du er inne på det. Altså, du har liksom et tap i Beograd, blant annet, blant de tapene. Ikke bare mot Napoli og PSG. Ja, nei, det er klart det, altså. Det var, og det var jo litt sånn ganske lenge at du følte at det var Premier League som virkelig var greia denne sesongen her. Det var der vi virkelig mobiliserte og greier. Samtidig så følte du vel at vi mistet jo på en måte aldri kontrollen heller i Champions League. Altså, det ble en sånn gruppe med tre lag som kjempet om to plasser, og vi var hele tiden med. Vi så hele tiden muligheten til å kunne avgjøre selv på slutten med en hjemmekamp mot Napoli. Så det var ikke sånn at vi liksom var hekta heller, men jeg tror nok det at i store deler av sesongen så er det jo liksom Premier League vi har tenkt mest på, og det var jo det vi liksom hadde sett for oss før sesongen, at det var det vi aller helst ville vinne, og det var jo mye sannhet til det selvfølgelig, men det fokuset har jo nå da snudd, og nå er det finalene dreier seg om, og nå dreier det seg om å få maksimalt ut av det som er igjen av sesongen her. Ja, veldig bra oppsummert på en måte i forhold til den litt merkelige Champions League-sesongen vi hadde innledningsvis eller i høst. Fordi at klassisk så har vi tatt ut alt på en måte i Champions League-oppgjørene, og så har vi sklidt på bare det berømte bananskallen med Stoke eller West Brom hjemme i neste kamp. Men her føler jeg nesten at det var omvendt, at vi leverte noen helt sinnssykt svake resultat i Champions League, og så ble det full tenning til helgen når vi skulle spille mot et eller annet lag da, og det er i hvert fall en liten sånn refleksjon å se tilbake på det, så litt sånn utypisk, men jeg tror det er mye sant i det som Torbjørn sier, at det var og har vært hele den sesongen et ekstremt fokus på Premier League, at vi skulle vinne ligaen, og det ser han jo på den poengsummen vi sto igjen med 12. mai.
Liverpool spilte jo også finale i fjor da mot Real Madrid og måtte reise hjem fra Kiev med 3-1-tap. Nå skal vi tilbake til Madrid og forhåpentligvis hente pokalen tilbake, men hva tenker dere Klopp lærte av fjorårets finale, og hvordan har det gjort seg utslag i denne sesongen her, og det at vi nå skal spille i ny finale? Ja, altså, det jeg tror kanskje en del også glemmer var at i fjorårets finale så var vi det beste laget frem til Salah ble skadet. Real Madrid var veldig defensive til dem å være egentlig, men i og med at vi fikk toppskåreren skadet, så snudde mye av bildet seg. Og da fikk vi se det største problemet, føler jeg, med laget til Klopp tidligere, at vi var sårbare. Altså, hvis Liverpool ble presset, så slapp vi inn litt for billige mål på dødballer og så videre. I tillegg så mistet vi jo mye av den største kraften vår, angrepskraften i Mo Salah, hvor vi mistet fart på topp. Vi er ikke så, på langt nær så farlige på kontinger og så videre. Nå har vi først og fremst fått inn bedre spillere her. Vi har en bedre keeper, som ikke minst ble skjebnesvangert i Kiev. Van Dijk var rekt nok på laget da, men han har fått enda noen måneder på baken og kan både utvikle seg selv og kanskje ikke minst utvikle de som rundt seg. Vi har fått mer konkurranse på midtbanen, og jeg tror også Klopp har lagt inn en litt mer kynisk holdning til den kampen. Det er ikke sånn all out som vi hadde en del av forrige sesong, føler jeg, hvor det var rett i angrep fra avspark. Nå er det litt mer kalkulert, føler jeg, ganske mange kamper, og som gjør at vi har jo da tapt en kamp i ligaen borte mot Manchester City, som forteller hvor vanskelig Liverpool har blitt å slå. Og det føler jeg er den største forskjellen her. Det er jo veldig mye prat om at vi har tapt alle de finalene og sånt, men uten å liksom analysere i stykker det, så flere av de finalene så dreier det seg om Real Madrid, det dreier seg om Bayern, altså det er helt klubber i helt toppklassen som har vært der og da, og du kan si at det er noen som prøver å gjøre det til at presset kommer til å bli ekstra stort på Liverpool på grunn av at vi har tapt de finalene, men jeg føler at du kan snu det også. Jeg tror ikke minst spillerne er veldig gira på å rette opp det som skjedde i Kiev, og føler at det var en kveld hvor alt gikk imot dem, og nå er de klare til å gjøre det de kan for å snu på den flisa. Ja, jeg er helt enig. Kiev ligger bak hodet, og jeg tror også det som skjedde i ligaen ligger bak hodet, for det at vi har, som Torbjørn sa, et helt annet lag denne sesongen. Det var ekstremt bra også å komme til finalen i fjor. Men altså det laget vi har i år da, med det, de 38 ligakampene vi akkurat har lagt bak oss i prestasjonene mot Barcelona, Bayern München og de andre kampene vi har spilt, altså det viser litt rettvidden og hva som bor i dette laget, føler jeg, på en annen måte enn det vi så i fjor vår. Altså vi spiller på litt annen måte også. Vi har bedre balanse, vi har flere ledere i laget, det er et lag som med enda mer tro på seg selv, harmoni er et ord jeg tenker på, og kanskje også mesterlag, uten at vi ble ligamester, for det at selv om ikke vi har vunnet noe med dette laget, så kunne vi ha vunnet noe med dette laget allerede nå. Og i fjor på samme tid så var vi ikke i nærheten av å ha vunnet noe før vi spilte finalen mot Real Madrid. Så har vi i år har vi et lag og et mesterskap som helt fortjent kan gå skuffa på sommerferie hvis ikke vi vinner den finalen, for det fortjener de virkelig. Og, men altså, det spørsmålet ditt var vel egentlig om Klopp lærte noe av fjorårets finale, men jeg tror egentlig det var et sånt freak result i forhold til skade og målene Karius slapp inn, at det blir på en måte en kamp og et resultat som er vanskelig å sammenligne og på en måte analysere kode, for det at alt ble så spesielt rundt det.
Når vi nå går ut mot Tottenham på lørdag, så føler jeg på mange måter at det er blanke ark, og det, jeg tror ikke det blir så utrolig mye at Kiev i forhold til det vi skal prestere på lørdag. Det har vært veldig mye snakk om Van Dijk og Alisson og den innvirkningen de har hatt på laget, men også en av de store forskjellene fra i fjor den innvirkningen Andy Robertson og Trent Alexander-Arnold har hatt på laget denne sesongen her? Altså, jeg så jo Robertson uttalt nydelig at han mente at han og Trent hadde blitt mye flinkere til å vurdere når de burde gå offensivt og når de ikke skulle gjøre det og sånne ting. Har de vært en viktigere faktor enn man kanskje har gitt i kredit for denne sesongen? Ja, det tror jeg du har et poeng i. Altså, de ligger jo helt i øvre skikt på assist-statistikken, begge to. Og Trent satte rekord i år når det gjaldt antall målgivende for en forsvarsspiller i Premier League. Så det tror jeg absolutt er en del av den utviklingen som Liverpool har hatt. Jeg tror også det er en del av det at vi nå har fått et forsvar som fungerer, som har en leder og som gjør at alt er mye mer trygt sånn sett. Altså. Så absolutt, det er et av de store plussa denne sesongen her. Altså, vi har fått et backpar som du liksom vet er backparet. Altså, det er liksom ikke noe tvil lenger hvem som skal spille der. Det var vel tidligere så var det kanskje enkelte kamper hvor Alexander-Arnold ble satt ut og litt forskjellige typer kamper, ikke sant? Altså, jeg føler ikke minst han har løftet seg veldig nå siste halvdel av sesongen, og nå er det ikke noe tvil. Altså, det er de to gutta der som spiller, og altså, begge kommer på årets lag. Det forteller jo ganske mye. Altså, vi har det beste backparet i ligaen, og det er helt klart et stort pluss. Ja, fordi der har det jo vært en del ganger hvor Gomez, når han har vært spilleklar, har kommet inn i stedet for Trent i viktige kamper og der man skal demme opp. Ser dere for dere at det er noe som kan skje nå også, eller er det den diskusjonen på en måte ferdig nå? Nå er det Trent som skal starte denne kampen? Jeg er jo veldig enig med det Torbjørn sa om de backparene vi har, og jeg tror spesielt det poenget med at i fjor var kanskje første hele sesongen til begge i Liverpool, i forhold til at de hadde litt sånn litt ekstra puls kanskje når de gikk på banen, for de visste at hvis ikke det var nok, hvis ikke vi presterer, hvis ikke vi viser fremskritt, så kan en annen mann komme inn neste kamp. Men akkurat den tryggheten nå med at de det er ikke noe diskusjon rundt dem. Det er de to som spiller nå. De kan levere en eller to middelmålige eller kanskje til og med dårlige kamper på rad uten at de må se seg over skuldra. Og det gir den der ekstra selvtilliten, at det kan slippe seg kanskje enda mer løs, spesielt framover, og enda sikre på de vurderingene de må gjøre da, når de går på de lange løpene som de gjør, og sette de innleggene som de leverer da. For i praksis så er det er jo nesten to vingspillere i store deler av kampen, både i forhold til trekantspill og gå til dørlinja, legge inn og på andre måter. Og så ser vi jo at for eksempel Trent, ikke sant, mot Barcelona, den berømte etter hvert situasjonen der han ubevisst på en måte fint ut hele Barcelona-forsvaret og sende inn den ballen til Rio, og Liverpool går videre på det, til finalen på det målet. Det er en ung gutt fra Liverpool på 20 år. Du blir ikke mindre når du presterer sånne ting, altså. Du vokser på det. Så, men det som jeg tenker med Gomez er jo at det blir veldig spennende fra høsten da, hva som skjer da, med tanke på Matip og det som han har levert i vår. For det har vært top-notch, det har vært helt på øverste hylle, og mot meget gode motstandere også. Når du nevner Gomez, så er det jo først og fremst det jeg tenker på. Vi kan jo ta det med en gang, selv om vi skal komme litt tilbake til laget etter hvert, men når du først nevner Matip og vi er innom Gomez, hvem av de to bør starte denne finalen?
Mattip starter på lørdag, det er jeg ganske sikker på. Jeg har, som Tore var inne på, vært nærmest feilfri det siste, synes jeg, og egentlig bare blitt bedre og bedre, og det er ingen grunn til å gjøre noen forandringer på det. Samtidig så er det klart at toppnivået til Gomez er veldig høyt, og du føler at potensialet der er enormt egentlig. Nå er det mye snakk om transfers og hva Liverpool skal styrke og litt forskjellig, og det har jo vært, vi har jo vært linka til De Ligt på Ajax og sånt, men signalen fra Anfield er vel at midtstopper er ikke en av de plassene som Klopp har tenkt å bruke penger på i sommer, og hadde ikke hatt noen mot De Ligt, det er ikke det, men du skjønner også begrunnelsen, altså det eneste begrunnelsen til å eventuelt gjøre noe for meg er at det er et par spillere der som har vært plaget ganske mye av skader. Men ellers så har vi veldig bra dekning, synes jeg, og det blir spennende til høsten, fordi jeg tror nok, i hvert fall i høst, sist høst, så hadde Klopp i huet det at Van Dijk, Gomez, det var stoppepare hans, og antagelig i lang tid fremover. Nå har Matip kanskje satt noen spørsmålstegn i huet på han, men i utgangspunktet så vil jeg jo kanskje tro at Gomez er et førstevalg fra høsten av igjen, men det må han vise i sommer, så det blir spennende, men der har du potensialt en spiller helt i toppklassen, ung spiller med fart og sånn, og det ser veldig lovende ut det da, men her og nå så er det ikke noe tvil om at Alexander Arnold spiller på høyrebekken og Matip spiller i forsvaret, noe annet til å være en sensasjon. Utfordrer du ikke Torbjørn på den, eller Tore? Nei, jeg helt enig. Det er opptrent sånn som jeg vil se på det. Dette blir jo Klopps tredje Europacup-finale med Liverpool og hans tredje Champions League-finale totalt. Er dere noe redd for at mangelen hans på seire skal gjøre han noe usikker på hva som er de beste forberedelsene til en slik finale? Nei, det tenker jeg nesten på, i det hele tatt, og jeg tror egentlig at si spillergrupper, da tenker de på at Klopp tappte Champions League-finalen før, det tviler jeg sterkt på, altså. Jeg tror det er fokus på å kjøre det safe, trygge forberedelsene som de har gjort i forhold til de kampene de spilt og i Europa tidligere den sesongen, med litt variasjon kanskje i forhold til at det er en finale, og jeg vil jo heller kanskje snu på det og si at den rutinen Liverpool har i Europa, alle de Europacup-kampene de har spilt over så mange år, og Jørgen Klopp også har vært med på i andre klubber, det er jo en ting som skiller seg litt ut i forhold til Tottenham og Liverpool, at Liverpool er jo en European royalty, ikke sant, og masse. Dette for eksempel er første finalen i Champions League. Så der håper vi har en liten forberedelse i rutine og måten vi på en måte kan gå til en sånn kamp, kanskje med litt mer senkt skuldre enn Spurs, som sagt spiller sin første Champions League-finale. Ja, jeg tar egentlig Ola ut av munnen på meg her, altså, men det er klart det er det som skjer på lørdag kveld som teller, og jeg kvier meg litt for å prate for mye hvorfor Liverpool er favoritt og hvorfor vi bør vinne etter det, fordi det er det som skjer de 90 eller 120 minutter som teller, og det kan skje ting og så videre, men en av de plussa som Liverpool har, det er at vi kan E-cup-finaler både på og utenfor banen. Og vi har stor erfaring der som Tottenham ikke har, og jeg kan ikke skjønne annet at det også er et lite pluss. Det er klart, altså, så lenge statistikken er der, at han ikke har vinnet i finalen på stedet, så kommer den til å bli brukt for det det er verdt av enkelte, men jeg er også enig med Tori at jeg tror ikke det har noe å si med de forberedelsene som er, og i hvert fall ikke spillerne, tror jeg tenker noe på det at Klopp tapte en finale for noen år siden, eller et eller annet, altså. Og som vi har nevnt noen par ganger nå, det som skjedde i Kiev, det var veldig spesielt, og det er mulig å snu på det, og si at det er bare
ytterligere motivasjonsfaktor, altså hvis vi hadde, uten at vi hadde behøvd det. Så det plager meg egentlig ikke, men det bidrar på en måte til at falløyden er enda større her. Mm, ja. og det er jeg helt sikker på at Tottenham kommer til å gjøre det de kan for å prøve å få Liverpool til størst mulig favoritt før avspark her. Det tror jeg, men om det vil ha noen innvirkning, det hverken tror eller håper jeg det vil. Altså, jeg tror Liverpool kommer til å være så godt forberedt som det er mulig å være. Vi ser jo her at Liverpool reiser til Madrid et par dager senere enn Tottenham. Hva tror dere er årsaken til det? Er det noe Klopp har lært her, for eksempel? Jeg synes det høres fornuftig ut, ja. Det er sånn de pleier å gjøre på vanlig E-cup-kamp. Foran en sånn Champions League-finale så vil du bli ganske lukka uansett. Altså, det er veldig begrenset hva du kan gjøre her, regner jeg med. Mm. Og det er fort gjort og kanskje blir litt kjedelig og du tenker kanskje litt for mye på kampen uten å gjøre noe særlig nummer av det, så synes jeg det høres mer fornuftig ut enn å reise på onsdag sånn, eller i dag som Tottenham skal gjøre. Ja. Kanskje er det enda en liten ekstra erfaring som vi kan dra med oss der. Hva tenker du, Tore? Er det liksom et sånn ledd i å på en måte alminneliggjøre denne kampen? Ja, jeg vil jo tro at det er den, det som det tenkes. Altså, det er litt sånn reise du ned der, og er det to dager ekstra i forhold til Liverpool, så er det litt sånn begrenset hvor lang tid du kan stå i velferdsrommet og spille pingpong, ikke sant? Altså, hva gjør du utenom treninger? Du må ha et opplegg hele tiden, i hvert fall delvis, og heller sitte i kantina på Melwood og slappe og gå hjem og sove i egen seng og så reise ned få gode ta treningsøkt etter landing og spille og møte etterpå det, og så er det mat og så er det legge seg, og så er det kampdag. Altså det, når det er så kort reisetid også, så det virker fornuftig, ja, absolutt. Nå har vi jo snakket om Klopps mangel på seire, men vi har jo også en mann ved siden av Klopp på sidelinjen, Pochettino, som også har fått mye lovord og hvordan han gjort det med Southampton og hvordan han har gjort det med Spurs, ikke minst. Men ankepunktet mot han også har jo vært at han ikke har vunnet noe. Jeg tenker jo først og fremst på Pochettino som en veldig bra manager. Det mener vel egentlig alle, både han og Klopp blir kanskje delvis satt i samme kategori i forhold til de spiller ganske likt, lik type fotball. De er manager i to klubber som har nok så likt utgangspunkt i forhold til hva de kjemper mot. Altså hvis du ser på Premier League da, så hvis du tar vekk Leicester da i 2016, så må du vel tilbake til den Arsenal-tida på tidlig 2000-tallet. Ellers så er det City, Chelsea, United med både brand og alt rundt den klubben, og City og Chelsea med de pengene de har fått inn på lovlig eller ulovlig måte som du kjemper mot da. Og så på mange måter så er Klopp og Pochettino de liksom de to gutta som har klart å utfordre hva skal jeg si de litt sånne superklubbene som i hvert fall City nå har blitt og Chelsea var noen år som så de er liksom litt i den kategorien at de tør å satse på unge gutter, de liker å jobbe med spillere, ikke bare kjøpe, selv om for all del Liverpool har brukt penger de siste årene, men de har en litt annen approach, de har en definert spillerstil, de har stor tiltro i spillergrupper. Det er masse likhetspunkter, og jeg tror for Liverpool-fansen så tror jeg det er mye respekt for Tottenhams manager, og det er jo kanskje litt merkelig at han blir snappet opp en annen samtidig kred til spørsmålet, for det de er i ferd med å skape med nye bane og sin første Champions League-finale, som sagt, og
klarer de å beholde han en 2-3 år fremover, så vil det bety massivt for den klubben. Hva synes du om det han har oppnådd, Torbjørn? Jo, altså jeg føler jo at Tottenham av topp 6 så det den klubben som ligner mest på Liverpool for øyeblikket. Det bare at vi har kommet et skritt eller to lenger, føler jeg. Og så har du det som står igjen med pokaler og sånt nå. Det ikke et tvil om at jeg synes Pochettino er dyktig til å skape et lag som også kan være vanskelig å slå. Altså jeg synes de har blitt bedre defensivt, altså jeg vokste jo opp med Tottenham, og vi kalte dem Southern Softies. Altså, det var et lag som på sitt beste kunne spille god og underholdende fotball, men når det kom til stykket, så svikta de egentlig alltid, i hvert fall i ligaen. Altså, det var ikke ryggrad nok. Det synes jeg han har forandret noe på, altså, fordi jeg synes de er bedre defensivt. Og så har de i tillegg noen veldig gode, unge spillere der fremover på banen. Og det er jo imponerende hva de har gjort med nærmest uten å bruke penger, og stadion har jo vært en svær greie, men sånn som det er litt nå, føler jeg jo egentlig at det hender jeg snakker med en Tottenham-supporter, og de er nesten nå blitt hjernevasket, føler jeg, etter at altså, vi bygger ny stadion, så vi kan ikke forvente noe som helst egentlig, og at de er jo i himmelen for at de havner topp 4, og så har de selvfølgelig grunn til å være i himmelen for at de kom til Champions League, for der har de hatt marginene veldig på sin side og sånt nå, men jeg tror i hvert fall ikke det noe press på Pochettino og at han må vinne Champions League. Jeg tror Tottenham er veldig fornøyd med at de kom med i kvalifisert til Champions League, og så kommer på en måte den neste testen for dem. For en dag så må de begynne å bruke penger igjen også. Og da spørs det hvordan de bruker dem som vi avhenger, kan du si, om de kanskje tar det steget opp, som jeg tross alt fortsatt føler at de har å ta, da. Men for all del, altså, det tror jeg vel har skint gjennom mange av de kommentarene som har vært før kampen og sånt noe her, både av supportere og av de to klubbene, så er det respekt for det Tottenham har gjort og står for, og som sagt, jeg føler at de ligner Liverpool mest egentlig, ligner mest på den modellen som er på Anfield, og sånn sett så er jo, det er jo kanskje et lite kors da, at de to klubbene som har brukt minst penger i siste 4-5 årene, det er av topp 6 i England, det er dem som er i finalen i Champions League, så all honnør til det, altså. Det er litt vanskelig å finne noe veldig negativt om Tottenham, synes jeg, sånn sett. Det er to klubber som ikke har de store pengene, selv om det kanskje blir litt rart å si, men Premier League-klubb, men jeg tror folk skjønner hva jeg mener, at de må tjene engang for å bruke dem, for å si det enkelt. Og da må du ha manager, et team rundt det, rekrutteringsavdeling, for å kalle det, akademi, som jobber sammen og har samme filosofi, og som har trua på det de driver med, og har en klar strategi i bunn hele veien. Og det kan ta litt tid å jobbe inn, og det er vel litt det som også er med begge de to managerne, at det har tatt 2-3 år å få ting på plass her. Men det er liksom den måten du kan angripe olje- og sjeik-pengene på, med å ha en veldig, veldig, veldig god strategi og topp folk til å utføre den jobben, og det har vel både Klopp og Pochettino vist at de er på sporet. Så det er sånn sett en veldig spennende klubb å se i en finale, tenker jeg. Hvis vi skal se på disse lagene, sånn lagdel for lagdel, da, hvor ser dere for dere at Liverpool har overtaket, og er det områder der Tottenham har et fortrinn når vi går inn i den finalen? For meg så har Tottenham et fortrinn når vi snakker om lagdeler eller deler av laget. Og det er den offensive midtbanen.
kreative spillere her. De har Eriksen, de har Dele Alli, de har Lucas Moura, de har til og med Erik Lamela å sette inn der. Og det ikke noe for så vidt uvanlig det når vi snakker med Liverpool og motstandere her i topp 6. Det et område som vi har forbedringspotensial i, men der Tottenham sterkere, og det det vi må stoppe, føler jeg. Altså det at Tottenham et lag du føler alltid i stand til å kunne skape noen sjanser. Og de gode på dødball, med da først og fremst gjennom Christian Eriksen. Utenom det så vil jeg jo egentlig hevde at vi bedre i det meste på papiret. Altså, jeg mener vi har en bedre keeper. Vi hadde 3 av 4 inne på årets lag fra forsvaret. Vi har fått inn Fabinho som midtbananker, og for meg det en vesentlig forskjell når du skal spille mot Tottenham. Det kommer vi sikkert tilbake til når vi skal sette opp laget her, men det synes jeg et pluss. Jeg synes Fabinho hakket bedre enn det Tottenham har å by på der. Og så har vi de tre fremme. Og jeg er selvfølgelig klar over at Harry Kane høyst sannsynligvis spilleklar da. Og engelsk landslagsspiss. Men jeg føler likevel at vi har vel så mye å bidra med helt fremme. Så det det å føler jeg kunne kneble de folka som skaper sjanser på Tottenham som utfordringen for Liverpool. Men jeg sitter jo med følelse at Tottenham har vært så store utfordringer. Hvordan ser du på det, Tore? Harry Kane har vært ute i 7 uker eller noe sånt, og så selv om han spiller klart til helgen, så må det jo være noe. Det må være en sånn tøff call for manageren om man skal tørre å starte man eller ha han på benken. Nå er det jo bevist at de har bra folk, bra tropp, selv om ikke det handler noe i de to vinduene den sesongen, og har folk som kan score. Det som kanskje har vært en sånn ting med Tottenham, og vi så det selv når de spilte på Anfield, det var det at, og ikke minst i de to semiene mot Ajax, de kan av og til levere svake førsteomganger, og så gjør de endringer, og så er de nesten et helt annet lag, eller i hvert fall mye, mye bedre i andre omgang. Og det går både på manager, spiller og system de bruker. Så litt sånn, litt flashback fra når vi spilte mot Sevilla, så følte vi levert en så bra første omgang, og ledet i pausen. Jeg var nesten helt sikker på om vi skulle klare dette, at leder vi i Madrid, så tror jeg ingenting er avgjort. Tottenham har muligheter til, de har folk hele tiden som kan score mål, de trenger ikke være best, de kan likevel score og vinne kampe, det er det bevist, og som Torbjørn sier, så er de en veldig, veldig sterk offensiv midtbane som vi må nøytralisere, så det er mange momenter, og sånn sett med de managerene, de måten de spiller på, to offensive lag, like, og spiller med høyt press, og jeg blir veldig, veldig overrasket hvis dette blir en sjansefattig 0-0-1-0 kamp, altså. For Liverpools del så blir jo ikke Naby Keita klar til denne kampen, men det ser det heldigvis ut som Roberto Firmino blir. Hva slags mannskap er det beste Klopp har tilgjengelig til denne kampen, slik dere ser det? Forsvaret har vi allerede dekket opp, og Alisson vel rimelig klar, men ja, altså for meg så det kun spørsmål om hvem som skal spille på midtbanen. Og jeg regner jo med at Klopp spiller 4-3-3 i utgangspunktet. Med Salah, Mané og Firmino på topp. Og da har du 3 av 4. Og der vil jeg jo påstå at du kan nesten ta hvilken som helst kombinasjon i utgangspunktet. Og så da tenker jeg jo da på Fabinho, på Wijnaldum, på Milner og på Henderson. Min treer Fabinho, Wijnaldum og Henderson. De to kampene som Liverpool har spilt mot Tottenham tidligere i denne sesongen, så har de da ikke hatt med Fabinho. Så vidt jeg kan skjønne, så er det jo da Wijnaldum som har vært anker. Og det håper jeg Klopp gjør noe med, egentlig. Men det litt interessant å se. Altså,
James Milner har spilt begge kampene mot Spurs, og han gjør jo da utgangspunkt på benken, men altså jeg mener at den balansen som Fabinho, Henderson og Wijnaldum gir, er for meg den beste. Altså, Fabinho er definitivt det beste ankeret, og vi prater om at vi har offensive bekker, altså vi har praksis wingbekker, og det kan vi blant annet ha, fordi at vi kan trekke ned Fabinho som en tredje stopper nærmest. Mm. Og så har du Wijnaldum som løper og løper og løper, god til å holde på ballen, gjør en jobb hele tiden, og så har du captain selv, Henderson, som jeg føler har løftet seg veldig nå på slutten, og er helgiret å starte. Jeg synes det veldig vanskelig å se for seg en startelver på lørdag uten Jordan Henderson, ut fra det han har vist i det siste, og da blir James Milner den som detter ut, men det er ikke sikkert. Han har en høy stjerne hos Klopp, så det er jeg litt spent på, men det er egentlig det eneste spørsmålstegn jeg har blant de 11, altså. Ja, det er, synes jeg, bra oppsummert. Det er den midtbane vår som ofte har vært sånn, litt sånn teampreg denne sesongen, med 4-5 stykk som egentlig har nesten gått litt på rundgang, og så har du kanskje sett en litt sånn tydeligere preg, altså litt mer sånn spissing kanskje, nå i vår da, i forhold til hvem som har blitt brukt på de viktigste kampene, og kan være litt utifra form og litt utifra motstand og selvfølgelig, og så har du vel også fått inn Keita delvis inntil han ble skadet. Så det har vært litt bevegelse og mange forskjellige kombinasjoner, men jeg er helt enig med at de tre der som Torbjørn nevner med Henderson, Wijnaldum og Fabinho, det er tre veldig, det er en solid midtbane, men det var midtbane nå som sleit i andre omganger på Anfield. Vi ble overkjørt i store perioder, klarte ikke å kontrollere ballen, og Tottenham fikk i periode alt for lett, og det ble en mye, mye jevnere kamp enn det jeg hadde trodd på forhånd, og vi var faktisk litt heldige som klarte å vinne 2-1 der. Men da var vel ikke Fabinho på banen? Nei, korrekt. Men i forhold til det med straffer og sånn da, kan det være noe Klopp tar hensyn til her, at man vil ha Milner på banen i tilfelle man kommer til en straff underveis i kampen? Ja, det begynner du ikke å tenke på før du kommer ut i ekstra omgangene, tror jeg, altså. Nei, nå tenker jeg på at det kan jo komme straffer underveis i en fotballkamp også. Ja, nei, det tror jeg ikke er i tanken hans, at han tar ut en mann for at han skal ta straffe i ordinær tid. Det tror jeg ikke. Vi har andre som kan ta straffe, så det vil overraske meg veldig hvis det i det hele tatt er i hans tanker. Da hadde det kanskje vært mer aktuelt hvis han føler at han er mer en sånn server, kan slå gode innlegg. Milner er en type som på en måte kan trekke litt mer ut på kanten enn de andre indre løperne, føler jeg. Du får kanskje liksom en ekstra innleggsfot. Så synes jeg kanskje du mister litt når det gjelder tempo. Selv om han ikke har dårlig fart, James Milner, så synes jeg kanskje du mister litt av den energien og drivet som for eksempel Wijnaldum har da. Så det blir litt hva du vil ha selvfølgelig, og så selvfølgelig. Altså, Henderson og Milner, altså det er jo 100% disiplin, men dette er en kamp hvor du vil forvente at det er Liverpool som skal være sjef. Pochettino er en gammel argentinsk midtstopper, kynisk som bare det som spiller. Jeg synes han har noe av det samme, dratt med seg noe av det som manager, altså han kan være ganske kynisk. Jeg sitter med en følelse at Tottenham har kreative offensive spillere, så det blir ikke bli veldig defensivt, men jeg tror i utgangspunktet så tror jeg at Tottenham kommer til å gå ut ganske forsiktig på lørdag, altså. Jeg tror de forventer at Liverpool skal kjøre ganske mye i starten, og heller satse på å få overganger, komme fram i gode posisjoner, få en dødball eller to, altså. Så jeg vil innbilde meg at i huet til Klopp
så har han et lag som skal styre denne her kampen her. Det vil jeg tro. Nå det jo også sånn at Liverpool har mulighet til å ta med seg 12 innbyttere til denne finalen. Det lett å finne ut hvem som skal sitte på benken? Det bare å kaste inn på alle mulige? Eller det noen taktiske vurderinger som må gjøres der også? Jeg hadde en sånn liten diskusjon med min gode kollega Jonny Stokkeland her en kveld, og men da vi, av en eller annen grunn, så hadde vi fått inn i huet at det var 11 innbyttere, så, og vi visste ikke om Keita skulle være med eller ikke, og nå virker vel veldig klart at han ikke med aktuelt i hele tatt, så det gjør det litt lettere. Det klart du har en del å bygge på, men det kan være en liten problemstilling der, altså, fordi at hvis du veldig kjapt, hvis vi sier det laget som jeg regner opp da, med Fabinho, Binho, Wijnaldum og Henderson på midten, så har du, av det du kan kalle seniorspillere, så har du Gomes, Lovren, Moreno, du har Milner, Shaqiri, Sturridge, Origi, Lallana, Ox. Altså, vi kom opp i 10 stykker. Og så skal vi bruke, skal vi ha en eller to keepere? Skal ha en åpning for at det kanskje at det alt går på trynet, at du får to keepere skada, så skal du ha en tredje der. Så også, det var liksom bare en til over, så da trodde vi kanskje at det ble Rian Brewster. Men altså, det litt sånn, altså, ikke sant, Moreno kommer ut og får bruk for han. Men blir det liksom for, hva skal jeg si, hardt i gåsøgne og ikke gi en vinnemedalje, liksom, altså for å være på benken i finalen, altså hvor mye sentimentalitet skal du ta med i betraktningen her når du tross alt har 12 stykker? Altså, det jo en 3-4 stykker her som du forventer ikke hvis du, at det vil være helt ekstreme tilfelle hvor du får bruk for dem. Så det var litt sånn der, men når det ble så mange, og Keita i tillegg er borte, så føler jeg jo kanskje ikke at det et stort problem, men du kan si at det kanskje en eller to av de juniorene får et lite svar på at dere er med her videre. Og så føler jeg kanskje at det et lite spørsmål med Klopp, altså hvor kynisk har han lyst til å være overfor et par av de gutta som antagelig på vei ut, og som noen vil synes hadde fortjent og gå opp og hente en medalje etter lang og tro tjeneste, altså. Men noe stort problem er jo egentlig ikke. Har du noen forventninger der, Tore? Nei, jeg har ikke 12 andre navn. Nei, takk det. Men det som interessant med en bank, eller det blir jo, hva skal du kalle det nå, med 12 spillere, det, ja, innbyttere, det jo hvem har du som kan komme inn og endre kampen. Og det jo selvfølgelig mange scenarier som kan dukke opp der. Du har, kan du få en skade på en keeper, ikke sant? Og må ha en bra erstatter der. Og, men det du sånn tradisjonelt kanskje tenker på, det er jo fremover. Og med også Shaqiri og Origi, så har vi har jo folk der som Sturridge, som kom inn og har vist da i vår at de kan bidra sterkt til å snu en kamp. Så det er jo, det er kanskje mer sånn jeg tenker, altså. Det er vel også sånn at skulle det bli ekstra ganger, så har vi lov til å sette inn en fjerde mann. Ja. Det stemmer. Som også kan prege kanskje hva manageren gjør. Hvis vi skal ha tatt det litt sånn på sparket her da, hvis man skulle komme dit at man kommer til en straffesparkkonkurranse, hvilken spillere ser dere for dere at vil ta straffer for Liverpool i en sånn finale? Ja, den kom ganske kjapt på da, men jeg tror vi er ganske bra. Nå har vi forstått Tottenham og bra på straffer, vi er sånn. Jeg tenker kjapt her, men jeg ville ha hatt, altså, hvis Milner der, så ville jeg latt han ta straffer, men jeg har, i tillegg så Salah tar jo straffer. Mané er egentlig en mann som jeg har litt tru på straffer, men nå har han tatt et denne sesongen og brent den. Jeg tror han er likevel høyaktuell. Hendo, Fabinho har faktisk en veldig bra straffestatistikk fra Monaco. Mm. Så da har du Salah, Mané, Henderson, Fabinho og Milner, eventuelt en annen. Jeg vet ikke, hvis vi skulle hatt en
en reserve der da, så si Bobby da, for Firmino. Ja, Firmino og kanskje Wijnaldum kan vi nok også ta straffe og så si at du setter opp fem da, Milner, Salah, Fabinho, Henderson kanskje mangler en da, hva skal vi si, Mané muligens. Det er ikke noe dårlig femmer altså, så jeg ser ikke negativt på det. Da har man jo Van Dijk og sånt, men er ikke han ganske god på... Kan godt hende det altså. Ja, steike. Få han til å bare sette knallhardt midt i målet, du klarer jo nesten ikke å stoppe den selv om keeper blir stående. Det er liksom en greie som har blitt borte, det faktisk. Van Dijk drev og tok frispark i Celtic. Ja. Mm. I Liverpool gjorde det vel litt helt i starten, siden så har det blitt helt borte. Hvis man skal være litt nostalgisk, så har det jo også forsvinnet litt det der med at keeperne har tatt en av straffene. Det var jo litt sånn i gamle dager, så steppet de opp. Alisson kan garantert ha fantastiske straffespark. Ja, ikke sant? Det hadde vært en fin slutt på sesongen. Ja, altså hvis du trenger 6-8 straffetaker, og det skjer jo, så hvem vet? Hvem vet? Ja, vi får håpe det avgjøres før det blir for ille. Hva er hvilepulsen din under kampen da, hvis du kommer til Alisson som nummer 7 eller 8? Ja, det tør jeg ikke tenke på en gang, altså. Det kommer til å bli så grusomt da. Hele kampen der kommer ut til å bli en mareritt, egentlig. Altså sånn uansett hvordan det går. Det bare å... Ja, jeg vet ikke hvordan jeg skal takle dette her, jeg. Men, er det mye natur rundt der du bor, holdt jeg på å si? Du kan ta deg en tur eller noe? Det kan jeg sikkert gjøre, ja. Tenker du underveis i kampen, eller? At jeg bare skal gå ut i skogen? Jeg kjenner personer som bruker Guds natur av og til under Liverpool-kampen for å... Rett og slett orker ikke å følge med. Nei, ikke sant. Ja, kanskje det er en god idé, at jeg bare tar med radioen eller noe sånt, og så bare sitte et eller annet sted ute i skogen under kampen. Det er mulig. Altså, noe av det verste for meg denne sesongen, det var de 8 minutterne i Newcastle jeg var på kampen, og ikke sant, du vet hva som står på spill, og Newcastle spilte jo faktisk en veldig bra kamp mot oss, og så får du 8 tilleggsminutter. Hva pokker gjør du da? Det er lange minutter, altså. Det er de beste overtidsminutter i sesongen, de 8 minutterne. Ja. Da fikk jeg det, eller prøve å fokusere litt rasjonelt, og jeg har egentlig skjønt med meg selv at det er ingenting jeg personlig kan gjøre fra eller til. Du trodde jo før at du hadde noen vaner du måtte følge, og du spesielt sjef eller drakt eller plagg du måtte ha på det. Hvis ikke du hadde på det, så tapp meg i hvert fall og alt det. Men etter hvert som du blir eldre, så skjønner du at det er bare bullshit, og det er faktisk ingenting du kan gjøre. Men av og til så hjelper ikke det heller, og det hjelper ikke når du sto i den borteseksjonen mot Newcastle, så det var noe av det verste... Det var det verste. Da sto jeg halvveis med ryggen til, altså. Det var ille. Ja, og vi har jo fått, som supporter, så har vi jo fått litt trening denne sesongen på akkurat det her. Altså, vi har jo, det har vært mange kamper hvor det har vært veldig tungt underveis. Det har heldigvis stort sett gått bra, men... Høres nesten ikke ut som laget som har tatt 97 poeng, dette Torbjørn, nei, men det har vært det, ja. Men jeg skjønner samtidig hva du mener, Arve. Jeg er enig med Arve, det har vært en påkjenning, rett og slett. Det er jo fordi at man vil så gjerne vinne noe også, når du ser at du går mot en sjetteplass eller en sånn ting, så er det jo ikke den samme spenningen i hver eneste kamp som det er når du jager titteren heller. Nei, selvfølgelig, det er helt klart. Men for all del, det har vært noen fantastiske øyeblikk, og de er jo ekstra gode når de går inn, når du har stått der i 45 minutter i egen stue og skriker, så er det jo deilig når det blir seier til slutt. Ja, ja. Hvordan runder du av dette? Nå er jeg spent. Nei, nå går vi videre. Det har vært mye snakk om ekstremt dyre finalebilletter foran denne finalen, og det har blitt slått hardt ned på svartebørssalg og den type ting. Ødelegger det litt av den festen som skjer når du skal ned til Madrid, Tore? Og hva tenker du om på en måte, det at det virker å bli verre for hvert år å få tak i billetter, og at det blir utnyttet så voldsomt både av de som skal selge billetter og
de som har hotellrom og så videre i på finalestedene? Ja, så altså, det jo mange ting her. Altså, altså hotellrom og måten hotellene på en måte skal flå. Sånn de som da tar turen ned og avbestiller rommet du bestilte for et halvårs tid siden og tilbyr en rom til 10 ganger prisen, det jo et det jo en story i seg selv, men for å snakke litt om finalebillettet, det som på en måte alle jakter når Liverpool kommer til en så stor finale, så er det jo flere ting da egentlig, og det jo det at Liverpool blir jo, har jo vokst, det jo blitt en stor klubb samtidig som det har vært en stor klubb i mange, mange år, men alt det som har skjedd nå de 2-3 siste årene med Klopp og at vi er tilbake i toppen og spillet vi leverer på banen og den fantastiske sesongen vi har hatt, så kommer det også en finale, ikke i Kiev, ikke i Baku, men i Madrid, en plass som er rimelig lett å reise til. Så det seg selv gjør jo at det blir stor press rundt den banen. Og det som gjør, som jeg også tror er en liten faktor som kan ikke komme så godt fram, er at vi møter et annet engelsk lag, og engelske klubber har tradisjoner for å reise på bortekampet i flokk, altså mange da. Og det som vi har sett når vi har spilt mot spanske og italienske klubber som vi har gjort noen år nå i Champions League, så har de med altså en tredjedel av kapasiteten på stadion når du ser på fargene når kampen begynner. To tredjedeler er helrødt. Og det gjør meg også litt forbannet på et vis, for det at uten å blei med Liverpool FC selv, så blir jo liksom det med at vi, altså fansen da, er med å sette sånn preg på både innenfor og utenfor stadion på en positiv måte, og det blir brukt da, i ettertid med at nesten hele stadion er rød når du spiller mot Milan og når du spiller på mot Real Madrid, så er det ingen som spør seg hvordan kan det skje? Hvordan kan så mange billetter havne på feil i gåsøgne hender? For det er jo det som må ha skjedd. Liverpool og Real Madrid har jo like store kvoter, men allikevel så er det så mange flere Liverpool-folk som reiser på en kamp, og på et eller annet vis klarer å kjøpe opp billetter via. Og det skjer år etter år. Men det som har gjort at klubber nå, og det gjelder vel både Tottenham og Liverpool, det er jo det at det er blitt et ekstremt prisnivå. Altså 30, 40, 50 000 kroner for billetter og mer kanskje. Og det har gjort at, hva skal jeg si, forbrukermyndighet, supportorganisasjoner, har nå satt et veldig, veldig fokus og press på klubben og UEFA. Hva er det som skjer her? Dette er jo bare vilt. Det skal jo ikke skje. Det er jo ikke fotball for den vanlige mann lenger. Hvordan kan billettet skifte hendene på den måten? Og her er det jo mange som må svare for seg, og det Liverpool kan gjøre er jo å prøve å ha trekk eller fokus på de billetterne de selv sender ut eller selger. Da. 16.000, nesten 17.000 billetter, 10.500 til hva skal jeg si, vanlige supportere, resten til sponsorer og tidligere aksjeeiere og spillere og familier og ex-players og alt de greiene der. Og det er de billetterne, det er de som på en måte Liverpool da har gjort, tatt noe action på, og de billetterne som de selv har solgt via sitt system, som de da kan finne ut av har byttet eier og blitt solgt til 10 ganger prisen eller verre. Men UEFA, hva gjør UEFA med alle de billetter som kommer på avvei? Ingenting antagelig, som før. Og det er fryktet, og helt seriøst, i det kaos, i det folkehavet, i den, hva skal jeg si, feststemningen som er, det er at ting som ikke ønsker å se på en fotballbane, når de mister oversikten på hvem som står hvor, og det gjør de gang på gang på gang på gang. Så det er jo litt dumt å måtte snakke om dette på en dag som vi har vunnet minne fra E-cupen med Heysel, årsdagen for Heysel i dag, og de 39 som omkom der.
Hvorfor har ikke de som har sittet med toppansvaret virkelig gjort tak, gjort ting som kan gjøre at det er så sikkerhet rundt disse arrangementene, både når det gjelder valg av bane, plassen kampen spilles på, at det er kapasitet på flyplass, at det er hotell som, en viss hotellkapasitet som gjør at at ikke man betaler 10 000 kroner natta, og ikke minst ser distribusjonen av, av kampbillettet. Hvorfor til denne finalen er det 29 000 kampbillettet som ikke går til finalelagene? Hva skal en nøytral mann gjøre på en Champions League-finale? Selvfølgelig, du kan si det er morsomt, det er artig, og du skal tilby, du skal være for alle og alt det grann det. Men når du kommer til noe så ekstremt som finale, så er det masse UEFA nå må se på. Jeg tror faktisk at det kan bli en god ting fra det vi har sett med at det er fire engelske lag nå i to store finaler, og i begge tilfellene så er det masse problemer rundt, både med reise, med salg av billetter, priser, på både reise og billetter, sånn at de fire klubber nå, altså Chelsea, Tottenham, Liverpool og Arsenal, jeg tror de kommer til å samle seg og gå til UEFA og si at her må det skje noe. Nå er det nok, nå må vi endre dette. Hva tror du, Torbjørn, er løsningen å på en måte begynne å arrangere disse finalene på de aller største arenaene og slutte å sende folk til Kiev og Baku og sånne ting, eller hva tror du? Det synes jeg høres ut som en veldig god løsning. Altså, for eksempel ta de 4-5-6 største nasjonene og rett og slett ta en stadion, altså Wembley i England, Parc des Princes i Frankrike eller et eller annet sånt, og for eksempel beslutte i forveien hvor det ligger an til at hvis det ikke er noe, ligger an til at ingen engelske lag kommer i finalen, så kan vi ha det på Wembley. Hvis ingen spanske, så kan vi ha det på Bernabeu eller et eller annet sånt. Altså det føler jeg både vil være riktig, og det blir kanskje en liten digresjon og litt på siden her, men jeg satt og så på sportsnyheten i går kveld, og Terje Svensen, som vel er president i Norges fotballforbund, ble intervjuet, og han forsvarte at finalen i Europa League er lagt til Baku. Og grunnen var at det var viktig at alle medlemsland liksom kom fram i lys og fikk muligheter til å vise toppfotball og sånt. Og for meg så understreker det bare at det fortsatt er griskhet som hersker på toppen av UEFA og FIFA. Så jeg ser liksom ikke noe, vi har liksom ikke kommet så veldig mye lenger siden Heisler 85, synes jeg. Altså det er stadion, fans, fordeling av billetter, det blir prioritert sånn som det passer UEFA og FIFA, og ja, UEFA i dette tilfellet her da. Jeg håper at de store nasjonene kan få igjennom en ordning. Altså det er ingen lag fra Aserbajdsjan som kommer til å spille Champions League-finale på en stund. Altså, så la de store finalene gå der det er mye plass, og som gjør at det blir en rimelig fornuftig fordeling av billetter til fansen. Det synes jeg høres ut som en veldig god løsning, og det er på høy tid. Og vær sikker på en ting, folkens. Hvis det skjer noe bråk der nede, hvis det skjer noe med, for eksempel som i Basel, hvor det var en stor seksjon med engelskmenn tett inn til bortesvingen til Basel, og der var det knuffing og bråk før kamp, rett før avspark, tror jeg det var. Og det var antagelig et felt som ikke skulle gå til Liverpool-supportere. Og tro meg, skjer det bråk der nede, så er det ingen i UEFA som kommer til å holde opp hånda. Det er ingen andre enn finalelagene, supporterne til finalelagene, som
som vil sitte igjen med noe skam her. Og for all del, vi som reiser på en finale skal oppføre oss. Vi er gjest I Madrid, vi skal gå på kamp og ha det moro, og det fokuset til 99,9% også, både Tottenham og Liverpool-supportere. Men med over 30 grader, en del uteservering før kamp, spenning, alt som kan skje potensielt underveis og sånt. Det finnes tullinger på begge sider, det vet den jo, sånn er det alltid. Så kan det skje noe, og hvis du da har dritet deg ut med billettfordeling, hvis du da ikke holder den, så vil en se igjen. UEFA vil ikke ta noe skyld, det blir fansen, blir supporteren, og det media og alt som følger med. Så det er synd at det er sånn, og det er den viktigste kampen I året kanskje skal spilles, at vi fortsatt står der vi gjør. Sånn at dette ikke blir en sånn 100-timers sending ned til finalen, så får vi vel nærme oss avslutningen. Men vi må jo til slutt få litt tips fra dere hvordan det går på lørdag. Torbjørn, hva tenker du blir resultatet? 3-1 til Liverpool. Nå tok du ordene ut av munnen min, Flatin. Så jeg har ikke noe bedre... Det er det jeg også har hatt og gått og tenkt på, men jeg liker ikke sånne tips overhovedet, altså, men jeg visste det spørsmålet kom, så jeg tenkte litt på det før sending, holdt jeg på å si, og 3-1, jeg går for den. Jeg vil ha tatt det nå. Ja, det bra. Det fint. Vi går for det. Med det så takker vi for denne gangen og krysser fingre og tær og armer og bein og alt vi har om en Champions League-triumf på lørdag. Det har dette laget her virkelig fortjent etter denne sesongen her. Tusen takk til alle dere som har lyttet til oss, og husk at vi har et eget arrangement på Sentrum Scene på lørdag I forbindelse med finalen. Det finner dere mer informasjon om på liverpool.no. Vi håper selvsagt at vi I godt humør når vi skal snakke om finalen neste podcast. Tusen takk for denne gangen, og takk for at dere var med, Tore og Torbjørn. Ha det bra så lenge! Up the Reds! Up the Reds, ja!